Ok, alle sammen. Velkommen til webinar som heldes. Det er fortsatt noen som har mikrofonen på, så fint om man skrur av den. Da kjører vi i gang. Mitt navn er Hans Stubberud. Jeg jobber her for Elleb-prosjektet, som da delprosjektleder for GoLive. Og vi har i i samarbeid med en ekspertgruppe fra, fra bransjen. Eh, kommet opp da med et utkast til en prosess eh, for GoLive. Eh, hvor vi på måte detaljerer alle de stegene som både Ellub og markedet eh, må gjøre for at, eh, for at dette systemet skal komme opp. Og vi tenkte nå å ha en første gjennomgang da, med, med bransjen i dette webinaret. hvor vi går gjennom, eh, Gjennom kjøreplanen, eh, som da gjelder både forut, under og etter etter frysperioden i forbindelse med Go-Live. Eh, vi kan bare si på forhånd da, eh, som en disclaimer at eh, prosessen kan kanskje virke noe, noe avansert og komplisert. Men dette er da basert på Best Practices fra, fra Danmark og den, den prosessen de gikk gjennom der. Så da tenker vi at vi bare egentlig kjører i gang. Så bare en litt sånn overordnet beskrivelse her og noen prinsipper. Vi kan jo først si at Det er en komplisert prosess. Den, inkluder, den gjelder jo da både Elløb, altså oss, markedsaktørene dere, og våre respektive systemleverandører da, som, som leverer IT-systemene til oss. Ja, Vi får melding om noen som ikke har lyd, men vi ser at det er veldig mange som har lyd. Så konkluderer vi med at feilen ligger hos mottaker. Med mindre vi hører noe annet. Uh, yes, Så dette er jo da et paradigmeskifte innen flere dimensjoner for bransjen. Det er jo da en endring i forretningsprosesser i, i henhold til alle disse BRS-ene som har vært sendt ut, som inneholder egentlig en redesign av hele bransjen. Da, med Litt sånn modernisering i forhold til tidsfrister og sånne ting. At ting skal på en måte eh, Prosessen gjelder framover i tid stort sett, og ikke så mye tilbake i tid, og sånt, som har vært, eh, har vært kanskje tidligere. Eh, det er også en endring i meldingsformater og adresseringer. Eh, nå er det jo alt verdt i en eh, slags mange-til-mange-verden, hvor alle må ha, må ha koblinger til alle andre markedsaktører. Og meldingsformatet har vært eh, basert på Edifact, som er et noe eh, mer gammeldags eh, eh, Gammeldags system. Eh, vi går nå over til XML og en litt mer moderne verden. Og det er jo også selvfølgelig den største endringen at eh, vi har da en sentral datamodell hvor alt ligger lagret på ett sted. Da. Så alle dataene skal inn til oss, og vi skal være autoritær kilde. Og i tillegg så vil jo Elleb også være på en måte Navet i, i utvekslingen av forretningsprosesser. I tillegg til å være et datalager. Og på bakgrunn av alle disse endringene så trenger vi altså en, en styrt og en velkoreografert prosess for å få til det her. Og et viktig hovedpoeng her er at vi må gå live med korrekt migrerte data. Vi skal ha de samme dataene hos oss som på en måte før GoLive lå i markedsaktørenes system. For å få til det så må, må vi innføre en frysperiode i markedet. For at markedsaktørenes data skal være uendret mens Elløb migrerer og kvalitetssikrer disse. Og da i den så har Vi jo allerede hatt et migreringsløp som har pågått eh, i godt over et års tid. hvor vi har... Eh, hvor vi har gradvis forbedret datakvaliteten. Og vi vil fortsette med det opp og frem til og med go live, Og enda mer frekvent fremover. Da. Frysperioden er jo da en kjernefrysperiode på åtte dager. Men dog noe avhengig av de ulike prosessenes behandlingstid. Ettersom at når behandlingstiden er forskjellig, så må uh, initieringen av noen prosesser må fryses tidligere enn andre. Så hvis Vi ser her på neste slide, så kan vi se litt mer konkret, uh, konkret på dette. Um, ja. Her ser vi et oversiktsbilde over uh, den største kategorien da, av ulike forretningsprosesser. Og når de fryses i gammel regime. Leverandørbytte fryses jo allerede 1.10. Mens de prosessene som på en måte, øh, ikke har noen særlig behandlingstid, de vil jo da være åpne helt til dagen før frysen. Og så ser vi ser at vi har en gradvis opptining på, på høyresiden. Øh, Grunndata og måleverdiprosesser er jo noe som starter tidligere. Siden det må på en måte være, er en forutsetning for at forretningsprosessene skal kunne kjøre korrekt fra og med 23.10. Vi kan jo også nevne at den frysperioden er jo også noe som markedsaktørene trenger for å gjøre sine nødvendige enten systemoppgraderinger. Eller switching fra gammelt til nytt system. Um, mm. Men eh, dog likevel, så bør jo da antallet meldinger som må buffres, minimeres. for at at det, det er sånn at det, eh, Man behøver ikke å stoppe, stoppe sin eh, interaksjon med egne sluttkunder. De kan jo fortsatt melde inn leverandørbiter osv. Selv om man ikke får gjennomført det i det der markedsfrys. Men da bufferer man det opp i sine systemer og så kjører det ut i det vi, i det vi går live 23.10. Allikevel bør man tenke på at eh, kanskje ikke planlegge salgskampanjer som i frysperioden. Da vi ønsker å på en måte redusere kompleksiteten noe da, ved å begrense antall meldinger. Imidlertid har det vært et viktig ønske og en forutsetning da, at AMS-utrulling kan gå som normalt. Så det skal ikke være noe, noe behov eller eh, nødvendighet å, å på en måte pause den, da, den aktiviteten. Yes. Videre. Så tenkte vi å gå igjennom litt sånn dag for dag hva vi har planlagt av aktiviteter. Konkrete planer i GoLive-prosessen. Og Dette er også noe som, som da har vært distribuert. Vi har jo dette berømte GoLive-dokumentet som vi sendte før jul. Som ligger ute på elhub.no. Dette her er informasjon som også ligger der. Så det er ting man da kan referere til siden, eventuelt, uh, eventuelt ha, ha fremfor seg. Da. Uh, uh, ja. Denne prosessen her er jo nå i mesteparten landet. Men vi kan jo si at uh, allerede så er det noen, siden den versjonen før jul, så er det kommet noen små justeringer, som dere vil se her, da, for, uh, for de som har ekstra argusøyne. Uh, men uh, hovedprosessen er, er den samme. Så da kjører vi på. Um, ja. Her har vi da Du kan si at hele GoLive-regimet starter jo egentlig med, med at NBS går live 1.5, egentlig. Det er jo en forutsetning for Eløb, siden Eløb er kun laget for å kunne forholde seg til nye nettavregningsområder, og ikke disse gamle komponentkodene. Så det er jo en forutsetning da, at det blir, blir vellykket. Og Det er også veldig viktig at for profilavregnede målere at man foretar en avlesning mellom, mellom NBS GoLive og Elub GoLive for å kunne få en korrekt, korrekt oppgjør da, av de gamle komponentkodene mens det fortsatt er mulig, og man fortsatt har systemer som, som støtter det. Så begynner vi her med selve GoLive-prosessen for Elub. Vi et sjekk. Vi, vi har en rekke sjekkpunkter underveis her. da. Eh, også noe som på en måte vi har blitt pålagt av NVE å, å ha en contingency plan. Eh, så her vil man jo da, på hver av sjekkpunktene, vurdere hvorvidt man går videre eller ikke. De folk er selvfølgelig å gå videre. Men, eh, men dersom, eh, dersom det skulle være, være noe som ikke er i rute, så vil man kunne vurdere en replanlegging da, ved disse sjekkpunktene. Og da er det først og fremst eh, 3.7. så er det at alle markedsaktører skal være godkjent på milepæl M6. Det er på en måte slutten på test- og migreringsprosjektet. Da. Og da vi virkelig går over på, på gårdsleiv. Samtidig initierer vi en frys i, i strukturdata i markedet. Altså ikke selskapsendringer, funksjoner funksjon, etc. eller endring av MGIA fra og med den tiden og til og med 1.12. ettersom at det da vil og komplisere prosessen ytterligere. 4.8 har vi et sjekkpunkt eh, S2 før start av generalprøve. Eh, som da vil eh, vare til, eh, til slutten av august. Eh, litt Detaljene i den generalprøven skal vi komme tilbake til etterpå. Men det er jo da egentlig å gå gjennom hele GoLive-prinsippet og eh, prosessen for alle markedsaktører. Uh, en dry run av hele GoLive for å sikre uh, størst mulig grad av suksess. når Vi faktisk gjør det. Vi har jo da onsdag 30. august uh, så, uh, har vi en full opplasting av data til DAM. Det er da målepunkter, kunder og kontrakter osv. Uh, det er jo da det grunnlaget datagrunnlaget som uh, data Ellub legger til grunn når vi går live. Ettersom etter generalprøven så vil vi gjøre en da en slett av databasen fra vår side. 1.9. har vi et nytt sjekkpunkt. Det er jo da relatert til den opplastningen som var to dager før. Og det er for å sjekke at vi har fått tilstrekkelig med avlesninger. i forbindelse med NBS Go Live. Dvs. Si at absolutt mesteparten av de profilavregnede målerne burde vært avlest på det tidspunktet. Så går vi videre. Her har vi en liten gul pil som symboliserer at, at Her åpner vi egentlig tilgangen til el-løp. Så, så her er vi i prinsippet live på en veldig begrenset del av el-løp. Si man har tilgang til å gå inn i el-løp webportal, og man har tilgang til å gjøre såkalte spørringer, spørre-BRS-er, mot el-løp. Så Man kan ikke gjøre noen handlinger som på en måte endrer status i el-løp. Man kan begynne kvalitetssikring av sine data. F.eks. konfigurering av nettapp, sånne ting. Sette opp egne brukere osv. Sånn alle markedsaktørene får i hver sin superbruker, men selv setter opp de andre brukerne de trenger. da. Vi starter vi å verifisere kommunikasjon med markedssektorene. Så det er veldig viktig at man da har, har miljøene klare på det tidspunktet. Så har vi da en ny delta-opplasting 15.9 med, med data til DAM. Det blir fremover mot GoLive veldig frekvente opplastninger. Siden at det er en risikoreduserende tiltak. For å da sikre at hvis noe opplastning går galt, så har man likevel nok å gå på til at man har et datagrunnlag som er adekvat for, for GoLive. 22.9 er da deadline for for at vi har verifisert kommunikasjon. Det er en del tekniske ting rundt det. Eh, som som da ligger på aktørene, med oppsett av brannmur, eh, virksomhetssertifikater, sikkerhet osv. Det er da et sjekkpunkt 25.9. Eh, på at kommunikasjonen, protokommunikasjonen er verifisert fra alle markedsaktører. Altså fra produksjonsmiljøet, ikke testmiljøet. Eh, vi ser at eh, Allerede 1.10. begynner vi å fryse ned eh, markedsprosessene. Siste initiering av leverandørbytter er da søndag 1.10. Egentlig før 23.10, hvor man igjen kan begynne den aktiviteten. Da. Um, og vi har også en da siste delta-opplasting av data til DAM uh, før frysperioden. Vi kan da nevne at Ved hver av disse opplastningene av data så får man jo tilbake NCF-er, nonconformity files. Som man også har gjort gjennom hele migreringsløpet. Som uh, gir mulighet til å, til å se hva som eventuelt var feil i datakvaliteten. Om det er uh, syntaks eller konsistens med andre markedsaktører. Um, ja. Og her har vi da egentlig de siste aktivitetene i den, den perioden som vi har kalt kvalitetssikring i el-lub og start av uh, cutover, før vi går inn i frysuken. Uh, vi har da et, uh, først et sjekkpunkt før start av frysperioden. Uh, vi har 10.10. siste uh, meldingsutveksling i gammelt regime. Alt som ligger igjen av prosesser, må være ferdigkjørt da. Og det som ikke på en måte er ferdig av prosesser, må strengt kanselleres. for Vi kan ikke ha halvkjørte prosesser, og sånt, for da, da er det ikke i konsistens på tvers av markedsaktørene. Uh, ja. Måleverdirapportering til kraft og NBS da, skal imidlertid gå normalt gjennom frysperioden. Uh, så du skal fortsatt rapportere til NBS på onsdagen i frysperioden uh, og, og onsdagen etter. frysperioden. Og Kraft skal fortsatt ha informasjon om Om, om det som har vært produsert og, og forbrukt da, i sine målepunkter. Fryseperioden innledes da med en deltaopplasting av de data til og med 10.10. Men timesverdier og PPC-er kun til 1.10. For du kan ikke sende inn det som ikke er forfalt til NBS ennå. Så skal vi se at Der kommer det et par delta opplastinger litt senere. Um, og også den onsdagen vil jo da markedsaktørene rapportere til NBS for 2.-8. oktober. Um, den 12.10. mottar man da resultatet av den opplastingen man gjorde 11.10. Um, til markedsaktørene. Um, og vi på vår side starter overføringen. da, For vi har jo også en del uh, aktiviteter som ligger internt også, som er overføringen av data til Ellub, sånn at uh, man uh, kan gjøre At markedsaktørene kan finne igjen sine data, ikke bare i DAM, da, men i Ellub, og, og fortsette å gjøre den kvalitetssikringen der som de allerede begynte med i starten av september. Uh, så er det da... I helgen lørdag 14.-15. oktober, og egentlig til og med 18. oktober, da, så er det et vindu for systemoppgraderingen når de kan gjøre det. Da er det jo verdt litt forskjellige ønsker. da, som Vi har jo utarbeidet denne planen sammen med markedsaktørene. Så noen, for noen finner det mer naturlig å gjøre det utenfor business hours, og altså gjøre det i helgen. Mens andre, kanskje mindre selskaper, gjør dette her. I de første dagene den kommende uken. og det er det, Så lenge systemoppgraderingen er gjort innen onsdag, så er det på en måte så er det innafor, da. så Vi har et sjekkpunkt morgenen lørdag 14.10. Før, før vi på en måte gir signal til at man starter systemoppgraderingen hos markedsaktørene. og Det er også det vi har da kalt point of no return da det er av dette gule stoppskiltet. Det er, etter dette tidspunktet så blir det for komplisert for både markedsaktørene og systemleverandørene å, å, kunne, å kunne nedgradere igjen da, til gamle systemer. Så Hvis man her begynner med oppgraderingen her, sånn, så er det aldri mer snakk om å, å på en kansellere go-line, men heller å skyve på det med eventuelt noen dager om gangen eller hva som trengs da til man er på lufta. Og så er det også viktig å notere at denne tjenesten Nubix da vil være nede disse to dagene. Når? I, i helgen. Før vi da på mandagen åpner denne BRS-611, som er tilsvarende funksjonalitet som, som Nubix, i Elleb. For de som da har oppgradert sine systemer, så er det Muligheter for å begynne innsending av grunndata eh, allerede mandagen. Og avlesninger, eh, såkalte periodevolum, eh, fra og med mandagen. Eh, hele tiden hele veien er under oppstartsuken, så kjører man jo aktørene og vi kjører kvalitetssikring av data i Elab. Og eh, oppgraderingen av systemer fortsetter som nevnt eh, inntil onsdagen. Så er det da, har vi sagt at Innen torsdagen så skal alle nettselskaper være a jour med grunndataoppdatering. i eløb, Så Systemet skal være oppe innen onsdag. Torsdag skal det være a jour med grunndataoppdatering. Og innen fredagen så skal det være a jour med måledata. Sånn at du da ikke skal ha noe buffera som ikke er sendt inn for en dag som ikke er forfalt, da, for å si det sånn. Her vil det også da bli bedt om å delta-migrere inn Måleverdier for den første frysuken i, i frysperioden. Som da er måleverdier for andre til og med 15. oktober. Så ser vi et par dager buffer, som er, som er denne helgen før vi starter resten av, av markedsprosessene. Da er vi også et sjekkpunkt på den ettermiddagen for å se om nettselskaper Eløb og kraftleverandører altså alle involverte parter, er klare for normal drift. Hvis så er tilfellet, så vil man jo da kunne starte avbuffringen av sine altså leverandørbiter. Opphør og alt mulig som man har vært nødt til å buffere i Og ikke kunne kjøre, kjøre mellom markedsaktørene i frysperioden. Det vil man da kunne sende ut 23.10. Uh, og uh, vi har også notert her i denne første driftsuken da, hvilke når de f uh, ulike forretningsprosessene tidligst kan være forventet å være fullført. og da ser vi at uh, F.eks. første innflytting tilbake i tid vil jo da være registrert i Ellev allerede mandagen. Siden de innflyttingene som fant sted i løpet av frysperioden, de må man jo da sende ut som innflyttinger tilbake i tid. Uh, tirsdagen er første dag med business as usual, måleverdirapportering og kjøring av beregninger osv. Fristen er jo da klokka sju. Alle måleverdier skal inn. I hvert fall fra de timemålte, da. Og Ja. Vi ser her også da første leverandørbiter og innflyttinger frem i tid det er registrert i selv om da de... Ikke vil på en måte være, eh, finne sted før da henholdsvis 25. og 27., så vil de være registrert da den 24. Du har en ny rapportering. Markedsaktørenes siste rapportering til NBS er jo da på onsdagen for eh, uken 16. til 22.10. De verdiene blir man da bedt om å migrere inn eh, torsdagen eh, 26.10. Så Det var egentlig en gjennomgang av den, den planen. Eh, hva vi skal gjøre eh, dag for dag. Så det er sikkert en del spørsmål. og sånne ting. Eh, så om man ikke kommer på noe nå, så er det fullt mulig å i etterkant sende inn spørsmål til post.ellev.no. Det er noe vi oppfordrer til. Og selvfølgelig snakke med sine systemleverandører. For de, skal, de har jo vært med i denne prosessen og skal, skal ha systemstøtte for dette. Men det er jo markedsaktørenes ansvar å gjennomføre det. Og, egentlig, og at alt går rett og slett korrekt for seg. Vi tenkte å bare lage noen ekstra slides her på det som går rundt måleverdihåndtering og rapportering. Eh, bare litt om de spesifikke tidsfristene som gjelder der, og hvorfor det er så viktig. Og Da er det spesielt fire, fire prosesser her da, eh, som er omfattet av det temaet. Det er da underlag til balanseavregningen, altså til NBS, som vi beregner 11. Det er underlag til NEX for vedrørende elsertifikater, guarantees of origin og kvotepliktig forbruk. I tillegg så har vi det som går på avviksoppgjør for henholdsvis profilavregnede målepunkt, også kalt APAM, og tilsvarende for timesavregnere, som er kalt ATAM. Det som er et viktig prinsipp å forstå i forbindelse med dette, det er jo at uh, fra og med LUB Go-Live så skal hele avregningsgrunnlaget ligge i LUB. LUB mottar måleverdier per målepunkt. Og det er LUB som uh, inn da, uh, aggregerer og sender inn utvekslingen mellom MGA-ene. Sender inn det aggregerte forbruket for per kraftleverandør, per MGA, per forbrukstype. og... Uh, Produksjonen per produksjonsenhet til IZ eller NBS. Ja, nå ser vi det er kommet inn noen spørsmål her. Hva er Bakgrunnen for at frysperioden skal være så lang, er lik to uker. I Danmark hadde vi kun omkring 9-11 dagers lukkeperiode. Ja, I mine ører høres det ut som noe av det samme, egentlig. Men uh, grunnen er at det er jo ikke, for så vidt heller ikke to dager. Det er jo fra og med onsdagen og til og med uh, søndagen som er den kjernefrysperioden. Men du må fryse ned noen av forretningsprosessene før det for faktisk å rekke at de skal være ferdigbehandla til

Jeg tror vi går videre der. Eh, bare fortsett å, å stille spørsmål, så tar vi det vi rekker nå. Hvis ikke så, så vil vi følge det opp. Eh, så altså rapportering til NBS og Nex. Ellub overtar ansvaret for rapportering til NBS fra og med 23.10. Eh, vi gjør vår første rapportering 25.10. Og første endelige rapportering er jo da 28.10, siden det er jo eh, den, den femte dagen. D pluss fem. Fem dager etter produksjon forbruk at, at vinduet låses da, til Iset. Dette er et grunnlag for økonomiske oppgjør da, som har stor betydning for markedsaktørene og deres sluttbrukere. Derfor er det ekstremt viktig at dette blir riktig uh, i Elhub. Uh, tilsvarende for Nex så er det, jo det som har med sertifikater å gjøre. Uh, så er det jo, uh, vi begynner å rapportere Uh, for produksjon uh, gjeldende fra og med 23.10. Første rapportering gjøres da 6.11. Det er jo D pluss 13 som gjelder. Og 1.1.2018 uh, tar vi over rapporteringsansvaret for forbruk. Og første rapportering gjøres da i Q2, som uh, uh, da ligger til 15.5.2018. Ja, nå fikk jeg et nytt spørsmål her. Hvor langt tilbake skal hele avregningsgrunnlaget ligge i Løb? Og Det er da tilbake til NBS, uh, GoLive, som er 1. mai. Og da skal vi ta en rask titt på det. For nå har vi nettopp sett på NBS og Nex. Og det gjelder jo egentlig kun fra GoLive. Vi tar over rapporteringsansvaret fra med vi går live. Men så er det noe som heter avviksoppgjør. Det er endringer tilbake i tid. Uh, ATAM, Uh, og der har vi ansvaret tilbake til, uh, til uh, NBS uh, GoLive. Og det er, uh, grunnen til at vi ikke har ansvaret lenger tilbake, er jo det er da vi går over fra komponentkoder til nettavregningsområder. Og uh, tanken er jo da at at uh, det er naturlig at vi gjør det uh, ettersom uh, det har vært ønsket. da. Fra, fra bransjen om at man slipper å utvikle den funksjonaliteten dobbelt opp. Altså både hos de systemene som vil være i drift i denne mellomfasen, og i IL-løp. Derfor kom vi inn på hvorfor det er så viktig med, med disse migrerte dataene. Det er jo det, nettopp at det at feilaktige data er feilaktige avviksoppgjør, som det står her. Måleverdier må være korrekte i IL-løp. Og vi må også ha da korrekte knytninger eh, mellom eh, målepunktene og hvem som til enhver tid er sluttbruker der. Og Det er da netteier sine data som blir lagt til grunn for, eh, for Apam og Atam etter at vi tar over. Så Derfor er det så viktig. Og Hvis vi ser litt i detalj, da, så er det jo Apam eh, har man eh, kommet frem til at da vi egentlig ikke kjører i det hele tatt i perioden post NBS pre Eløb, så sånn markedsaktørene er, er fritatt for det. Men at Eløb overtar dette ansvaret. Og vi kjører da første APAM 15.11.2017 tilbake til 1.5, egentlig. Da. Og der vil det være Elløbs ansvar både å lage grunnlaget, men også fakturere og kreditere aktørene. Og det er jo da, Dette vil da bli en månedlig aktivitet frem, fremover når el-løp er tatt over. Så Apom vil kjøres da månedlig. Skal vi se Ja, Nå kommer det inn litt sånn tekniske spørsmål her. Jeg tror Jeg tror vi, tror vi er nødt til å bare gå videre med prestasjonene. Så tar vi og noter, noterer vi oss de spørsmålene som er her nå, og så tar vi, tar vi dem på slutten. Rett og slett. Det tar vi og prioriterer. Um, avviksoppgjør for timeavregnede målepunkt. Det er jo da noe nettselskapene skal kjøre i perioden post NBS prene elhub. Um, og det er jo hovedregelen her i forhold til cutover mellom oss og og markedsaktørene at korreksjoner som sendes inn i migreringen, må nettselskapet selv kjøre atom for. Siste migrering er jo da som kjent 26.10., den deltamigreringen. Eh, mens korreksjoner som sendes inn via meldinger, alt som går inn via en BRS i Eløb, er jo noe Eløb kjører atom for. Og vår anbefaling er at nettselskapet begynner å buffre korreksjoner på uker som allerede er avregnet i i balanseavregningen før eller i løpet av frysperioden, at de gjør det fra og med oppstarten av frysperioden. Og Da vil Elløb være ansvarlig for beregning av atom for disse. Det medfører at nettselskapene kan tidligst slutte med beregning av atom 10.10, men kan holde på så lenge som til 22.10. Sånn at de selv bestemmer cutover-tidspunktet for det. Da. Det har vært et ønske fra, fra noen markedsaktører. Men vi begynner å beregne grunnlag for Atam eh, med datoen 23.10. Og første grunnlag sendes ut ca. 15.11. I motsetning til Apam og Atam gjør vi beregningen. Men det er nettselskapene selv som fakturerer. krediterer. Ja. Så det var egentlig litt om disse, disse beregningene. Så skal Vi bare litt tilbake og snakke om datakvalitet og hvordan dette måler. Det måles. Det er en veldig viktig aktivitet som går på tvers av hele Govla i prosessen. Egentlig. Da kan vi si at det kun det, de aktive målepunktene da, som teller mot, mot vår måling av datakvaliteten. Og, og I henhold til oss da, så har vi laget noen kategorier, og et målepunkt er enten korrekt det er på feil nivå 1, eller feil nivå 2. Uh, og alt er målepunktsentrisk. at feil på kunde, kontrakt eller måleverdi teller jo da mot målepunktet som de tilhører. Da har vi uh, uh, Litt mer informasjon om uh, de ulike datakvalitetsnivåene. Uh, det beregnes jo da egentlig bare prosentandelen korrekthet Er jo antall feil, egentlig, per nivå delt på totalt antall aktive målepunkt. Og vi har ulike datakvalitetskrav til henholdsvis M5 og M6. Og det er da på nivå 1 skal vi være på 99,98 til M6 og til GoLive. Mens på nivå 2 så er det da Eh, kun krav om 99 og, ja, Hvis vi interesserer feilkoder som slår ut ved en feiltakelse eh, Det teller jo da ikke mot datakvaliteten. Og vi har også en side hvor vi redegjør for kjente feil i DAM. Som det går an. Dersom man har spørsmål, da, så, så sjekk der først. Eh, og også Grunnlaget for den beregnede datakvaliteten det er også noe man har tilgang til via DAM. Da. Så hvis man lurer på hvorfor, hvorfor holdt jeg på å si, resultatet ble som det ble, så, så er det informasjon som er tilgjengelig. Um, og litt om dette med datavask. Hvor, hvorfor dette er så viktig. Da. Um, det er jo først og fremst et krav i forskriften om en sikker identifisering av sluttbruker. Uh, og... Automatisk vask og kundeinformasjon fører til mindre manuelt arbeid. Så Derfor er det viktig eh, å, å gjøre den korrigeringen av skrivefeil i både firmanavn og personnavn. Og redusere avvik mellom aktører. Fordi man da har lik informasjon i grunnlaget. Som igjen da vil eh, lede til mindre, mindre manuelt arbeid, som egentlig er hoved... Eh, Hovedbudskapet. Og dersom det allikevel etter mye vask og sammenligning av data i DAM, allikevel er forskjell mellom nett og kraft, så er det jo da nett, eh, sine data som legges til grunn i det vi går live. Sånn at eh, det er som nett på en måte ikke korrekt, da, så Så vil det det føre til for kraft, egentlig. Så det er ja, det det er er viktig for for nett nett. og kraft, men uh, enda viktigere for nett. Så så egentlig, egentlig moralen, hva angår datavask. Uh, ok, så tenkte vi å gå litt tilbake til denne generalprøven som vi skal kjøre. Uh, det er da en aktivitet uh, som foregår i uh, juli og august. Um, det er jo da Starter i andre uke i august. Uh, men åpner allerede for, uh, for connectivity-testing fra og med primo juli. Uh, man, må, uh, altså, man må ikke På en måte starte allerede da. men uh, for de som på en måte har mulighet til å starte i juli, så ser vi gjerne at noen gjør det. slik at uh, dette er jo også en ferieperiode, sånn at vi får fordelt lasten litt utover. Men at connectivity kan man uh, teste helt til og med første uke i august. Da. Så altså mulighet til å, å gjøre det utenfor juli for de som ikke har anledning til å starte tidligere. Og da er det da ved å kjøre denne BRS611 man egentlig uh, tester connectivity. Og dette er jo da egentlig samme aktiviteten som vi gjør senere i Bortsett fra at her er det da fra aktørenes testmiljø. Uh, og det er jo egentlig et veldig viktig poeng. Uh, at man må kunne gjøre denne testingen her sånn. Uh, den innbefatter så stor inngripen da, i miljøet at uh, det ikke er miljø, uh, ikke forenlig å gjøre det i samme miljø som man har pågående produksjon i. Uh, veldig viktig poeng. Og Vi har sjekkpunkt 4.8 før vi går inn i generalprøven. Generalprøven som vi ser her, det er egentlig en simulering Her har vi frysuke, oppstartsuke og første driftsuke. som egentlig er Det samme. Det er nøyaktig det samme vi gjør i forbindelse med sikring av kvalitet til dataen, opplasting av, dam, av, av data til DAM, og systemoppgradering systemswitch, egentlig. Uh, så Dette er vel så mye en generalprøve for markedsaktørene som det er for Ellub selv. Og det er både på en måte for egentlig både for å teste systemene, at systemene takler det og logisk uh, støtter den switchen av forretningsprosesser, som det er en, samtidig som det er en test av de operative stegene man skal utføre i forbindelse med GoLive. Mm. Så Vi behøver ikke gå inn i alt her i detalj. Det kan man lese på, på selv. Men i hvert fall Vi har jo hatt noen pilotaktører som har vært med oss en periode. Og skal være med oss fremover. og Vi vil jo da kjøre noen simuleringer av go-live sammen med de før vi går inn i denne generalprøven. Og de vil jo da være kanskje enda bedre rustet da, enn markedsaktører flest. Så, så de vil sende inn full, eh, f, altså fullt sett med måleverdier osv. i denne eh, piloteringen. Men vi har også sett at vi ønsker jo mest mulig eh, virkelighetsnær generalprøve. Men vi ser at kanskje belastningen for, eh, for markedsaktører som ikke har vært piloter, da, til å kunne kjøre en sånn parallellproduksjon, kan være en utfordring. Så altså mulighet for å Generere data da, som man da sender ut fra sitt, uh, sitt uh, testmiljø. Og det er jo en annen ting her også da, som man også må, må, må se litt på. Og det er uh, uh, i forbindelse med Med at man uh, gjør en opplastning her. Simulerer den opplastningen uh, i frysperioden. Så er det da at du tar en kopi av egentlig, produksjonsbasen til testmiljøet. Samtidig som man, da gjør, eller som man dagen etter gjør en opplasting fra nevnte testmiljø til Til Elløbs produksjonsmiljø. Så Ja, dette er jo egentlig ting eh, som vi anbefaler at den enkelte aktør tenker litt gjennom og finner ut eh, hvordan de skal løse Gjerne i samarbeid med sine systemleverandører. Da. Gjerne kom til oss med konkrete spørsmål rundt det her. Vi har også satt opp noen tentative reservedato for gjennomføring av GoLive i november. Altså det er jo, vi hadde jo som nevnt alle disse go-no-go-punktene i løpet av selve GoLive-perioden. Og hvis vi da Man skulle være så uheldig da at noe går galt. Så, så har vi sagt at da må vi replanlegge. og Da er det Da har vi egentlig funnet ut at det er greit at risikoreduserende tiltak allerede holde av eh, en viss eh, Et tidsvindu, da. I, i november. Som eh, da ikke treffer med akkurat månedsskiftet. Eh, men er et godt tidspunkt for en alternativ avvikling av Go-Live. Så det er egentlig bare et ønske da, til alle markedsaktørene at det er noe som man da har et forhold til og holder av i sine, sine kalendere. Så nå har vi egentlig fort og galt gått gjennom hele GoLive-prosessen. Eh, så vi kan jo tenke på å avslutte prestasjonen her og så ta litt tid til spørsmål. Eh, men minner om dette heftet, eh, dokumentet, Elleb GoLive. Det er på en måte de ti bud for Elleb GoLive. Det er, det er våre, ja, våre steintavler, holdt jeg på å si. Lastes ned fra ellub.no. Vi har også annen informasjon om el Go Live, eller som vedrører Ellub GoLive. Til enhver tid og Ellub generelt. Sjekk eh, ut websidene, Facebook. Eh, ta kontakt med oss på post og telefon. Og ikke minst da, så, Noe vi tenkte å nevne her, det er jo, står for så vidt også i Ellub-dokumentet. Det vil være eh, behov for eh, mer operativ kommunikasjon under selve GoLive. Og da har vi et uh, verktøy som heter HipChat. Da, hvor det er mulighet å registrere seg og få en bruker. Uh, vi kommer tilbake til åpningstidene for dette chatterommet. Da. Uh, og når vi begynner å ta dette i bruk i forbindelse med GoLive-prosessen. Uh, men uh, man kan jo Gjøre seg kjent med det. da, det er Sikkert mange andre som kjenner dette verktøyet. Eh, viktig informasjon da, ved disse go no go-sjekkpunktene vil også bli kommunisert på SMS til aktørenes eh, Go Live-ansvarlige. da. Men eh, sånn SMS-kommunikasjon er det kun begrenset til det aller viktigste kort, enkel informasjon. da. Så det det er vel egentlig det Vi skulle si om det. Uh, ja. Vi har en liten slide her da, på disse strukturdataendringene. Vi ønsker ikke å gjøre noen endring på selve strukturen mens vi, uh, mens vi holder på med denne kompliserte, uh, kompliserte go live-prosessen. Dette er også uh, noe som er forankret med NVE og bransjen. Da. Så... Uh, det gjelder jo da ingen fusjoner, nyetableringer, nye nettavregningsområder eller endring av prisområder. Eh, det er allikevel mulighet til å sende, ut, eh, sende en søknad om unntak fra ovennevnte. Hvis man allikevel eh, ser problemet med dette. Eh, så for å oppsummere Konnektivitetest uh, fra testsystem til Elløb Prod. i uh, juli-august. Vi kjører en uh, GoLive-simulering i august hvor vi kjører gjennom hele GoLive-prosessen. Uh, forberedelse til GoLive vil foregå gjennom hele september og oktober. Konnektivitetest uh, fra aktørs produksjonsmiljø til Elløbs uh, produksjonsmiljø, og migreringer, og tilsvarende kvalitetssikringer osv. osv. Eksekvering av GoLive. Det er liksom Du har en frisuke, du har en oppstartsuke hvor vi gradvis starter opp. Og vi har da en første driftsuke hvor Hvor på en måte de nye prosessene vil gå seg til, og man skal komme i gang med den normale meldingsutveksling og rapportering av måleverdier og beregninger osv. Og, og så har vi dette reservevinduet i november. Eh, dersom eh, noen av disse sjekkpunktene skulle tilsi at vi, at vi skyver. Så det var vel for så vidt eh, det vi hadde eh, i presentasjonen. Men eh, vi har ti minutter til spørsmål. Så ja. Um, jeg, tenkte jeg, bare skulle, er Jørgen, jeg tenkte jeg bare skulle svare kjapt på det som har kommet inn allerede. Um, avviksoppgjør for perioden før MBS Go Live. Uh, må dette utveksles på EdeFact også etter Elub? Uh, avviksoppgjør period, i perioden før MBS Go Live. Det vil uh, måtte gjøres bilateralt. Det vil ikke gå gjennom Elub. Uh, uh, Um, gjør Vi noen kontroller på avlesningen fra netteier-kunde. Om det er unormalt stort eller uh, lite forbruk. Uh, uh, det som migrerer, skal være avregnede verdier. Og det er jo nettselskapet sitt ansvar å ha korrekte data. Vi er mer opptatt av å finne om hele grunnlaget er migrert, eller om det er noen åpenbare tekniske feil. Så vi vil, uh, vi har ikke store muligheter til å, å avdekke eh, om det er ufornuftig store små, eller små verdier. Eh, og så har vi eh, om vi har tatt med balanseansvarlig eh, og deres behov i frysperioden. Eh, kan vi prioritere køene eh, i lub når vi går live. Eh, det lurer jeg på om vi nesten må komme til, tilbake på. Ja. Balanseansvarlig balansansvar... si har jo vært med i ekspertgruppene. Det er jo ofte kraftleverandørene, så, så de har vært sterkt representert. Ja. Ja. ja, som Hans uh, skrek til meg nå uh, uh, Balanseansvarlig det har vært med i ekspertgruppemøtene, og i Norge så er det jo det er stort sett kraftlønndører som er, er balanseansvarlige. Så, så de balanseansvarliges behov skal være ivaretatt i, i Goldway-planen. Så skal vi se hva som er kommet inn her. Denne presentasjonen som er, er blitt vel presentert, den vil bli lagt ut på elab.no. Og se Victoria har slengt ut linken. Og så er det et Siste spørsmål. her. Når vil det gis tilgang til å registrere brukere i Elløb etter GoLive? Um, vi vil gi tilgang til dette før Elløb GoLive, vi ønsker jo at uh, dere er markedsaktør. Um, ja. Det er 11, 11. september, så er, uh, som det ble presentert, Elløb uh, begrenset på luften. Og Da legger vi opp til at markedsaktørene skal, uh, skal kunne opprette brukere, slik at at dere blir kjent med ELLUP-en og får lagt inn ulike parametere eh, som er nødvendig for at dere skal være klar til å bruke den eh, ved ELLUP Golauv og før ELLUP Golauv. Um, Golauv-dokumentet som ligger på ELLUP-sidene, ser ut til å være en gammel versjon. Oppdatert 20.12. kommer en nyere. Uh, det stemmer at det, ble, det dokumentet ble gjort ferdig uh, rett før jul og ble publisert av. Uh, det er en, er en versjon som er in the making nå, som vil bli publisert senere. Men det hovedsakelig så er det, det er ingen store endringer som vil, som vil komme frem i dette dokumentet. Ja, og det er også et poeng at eventuelle endringer har blitt, har blitt, har blitt presentert i presentasjonen nå. Så, Uh, I presentasjonen nå så har vi vår ferskeste versjon. Så er det bare å, å stille spørsmål nå om det skulle være noe mer. Eller så, så kan dere som sagt uh, bruke postet etter uh, elub.no. Er det noen som har noen spørsmål helt til slutt før vi runder av? Så fyr løs nå. Da vil vi gjerne takke for oppmøtet, og takk for i dag. Vi høres igjen snart. Ha det!